skal tilbake til Dunderlyns eventyr i rommet! Etter disse ordene fra vår sponsor. Hei, Spettbong! Bli med og grav etter sjørøverskatter på tunet! Klart det! Men Domino, tror du det er greit for mamma? Ja! Er du gæren? Mor og far er snart ferdig med turen sin. Hva skal kunne gå galt? Hei, Domino! Hva er dette? Det er bare en av de teite robotlektene som Cruella de Vil lager. Hvem har vel lyst på noen stygg skraphau? Jeg er ruinert! Ruinert, sier jeg! Lekene, de praktfulle, vakre lekene mine, de selger verre enn rosenkål! Ingen fare, frøken de Vil. Jeg er sikker på at den nye vil slå han. Nei, tøffs. Skjønner du ikke? De bortskjemte engelske barna må bruke lommepengene sine på noe annet. Og vi må eliminere den konkurransen. Vi har ikke noe annet valg. Professor Fartsbom, løft nesa di opp av lekeprogrammeringen og ta telefonen! Ja, Cruella, min kjære. Fartsbom, min listige leiesvenn. Sett i gang plan B! Hei dere, vi er tilbake! Mamma, pappa, hei, hvor er alle sammen? Å, se peilepinne, der er sprettball og domino. De er i hvert fall her. Hør! Det kommer på TV akkurat nå. Og over hele England forsvinner kjæledyr av alle slag helt sporløst. Scotland Yard er satt på saken, og... Åh, jeg kan ikke tro det! Valpene våre er vekk igjen! Det er den fæle Cruella de Vil som prøver seg igjen, jeg bare vet det. Men, hva kan vi gjøre, peilepinne? Jeg skal si deg hva vi gjør. Vi drar bort til lekefabrikken til den kjerringa, får tak i valpene våre og gjør opp med henne en gang for alle. Og du har rett, peilepinne. Åh, jeg kunne ha bitt den dama. Nå, Sprettball og Domino, må dere bli igjen her. Ta vare på menneskene mens vi er borte, og ikke vær redde. Vi er tilbake med alle brødrene og søstrene deres så fort vi kan. Farvel, Sussebasser, og vær snille. Vel, vil du bli igjen her og være snill? Eller vil du hjelpe til med å redde familien? To sjeler, en tanke. Kom igjen! Hei deg, småen! Jeg heter Vesle Viktig. Velkommen til Regent's Park! Hei, Vesle Viktig! Jeg ser etter brødrene og søstrene mine. Jeg tror du kan være i trøbbel. Ja, Cruella de Vil har sendt ut en hær av robotleker for å fange alle kjæledyrene i England. Men hvorfor? Hva har hun tenkt å gjøre med dem? Robotene stenger dyrene inn i kasser, slik som denne, og bringer dem til Cruellas lekefabrikk utenfor London. Kan vi stoppe dem? Ja, visst! Leken er farlig hvis du ikke er forsiktig, men de er veldig dårlig lagd. Et høyt bjeff på nært hold vil ødelegge den billige elektronikken. Hva med søsknene mine som er fanget i kassene? Prøv å dulte til kassene. Da bør du kunne sprenge dem åpne og redde valpene som sitter der. Takk, vær så viktig. Vi ses snart igjen. Mamma kaller meg det fordi at... Ja, fordi at jeg alltid er på farten. Hyggelig å møte deg, Flise. Det er masse gøy å gjøre rundt her. Men pass deg for de slemme lekene. Hvis du har spørsmål, så kommer du bare til meg. Og så forteller jeg deg hva jeg vet. Ha det! Bisha.
Kom tilbake, din skjøter! Ok, Frise. Hva nå? Du må gjøre ham svimmel. En svimmel skumling skal bli... Nå har jeg deg! Uh-oh! Se opp for hoven hans! Jeg ser den! Jeg ser den! Wow! Det skulle holde. All right, nå står du bare helt stille. Så skal du få nådestøte. Jeg håper jeg ikke er allergisk. Wow! Jeg tror Jasper fikk poenget. Til slutt. Hva gjør du her, da? Jeg er sersjant Tibbs, og jeg er sendt for å hjelpe til med å redde søsknene dine og spore opp Cruella de Vil. Hva vet du om Cruella? Vel, la oss si at jeg har vært i tottene på den hurpa de vil før. Jeg tar imot all hjelp du kan gi, herr Tibbs. Vi ses snart. Jeg må til Big Ben. Kan du forklare den riktige veien? Du kan starte med å følge bussen til Trafalgar Square, og så møter jeg deg der med mer informasjon.
Hortan, makakiza baba pakank tihat maribo, maribo. Er du den ungen som har tatt alle tulletelefonene? Må jeg få tak i deg så? Hvor er den hemmelige valpen? Hei, valp. Jeg heter Yvonne. Atjo! Prosit. Å, takk. Jeg tror jeg har fått en hodeforkjølelse. Hei, Yvonne. Jeg må opp til toppen av dette tårnet for å kontakte bjeffekjeden. Kan du gi meg noen råd? Ja, visst. Jeg kjenner stedet som baksiden av vingen min. Mens du tar deg oppover, svinger jeg bortom nå da med gode råd. Takk for hjelpen, Yvonne. Pendelen tvers over rommet for å komme til utgangen. Og pass på å utforske de skjulte rommene på siden. Til toppen av rommet og prøv å hoppe når du nærmer deg toppen. Høres morsomt ut.
mot den røde motvekten når den er aller lengst nede. Se deg rundt i rommet mens du seiler opp og ned, for da kan det hende du finner noen kule ting. Surrende tannhjulene for å krysse gapene. Du er nesten på toppen av Big Ben. Jeg er ved Big Ben, og klar til å ta meg av kjøterne. Du vil være uovervinnelig, kjære. Helikopter er beskyttet med min nye tomatkanon. Jeg går inn! Du kommer ikke til å få kontakt med bjeffekjeden med Cruella hengende her. Du må bli kvitt den på en eller annen måte. Kanskje disse rustne gamle katapultene virker ennå? Eller skifte taktikk. Men jeg kommer tilbake. Vær sikker på det! Det er flott! Nå som den gamle heksa er vekk, kan vi kontakte bjeffekjeden. Det er ikke høyt nok til å nå bjeffekjeden, Domino. Prøv igjen! Ok. Høyere! En volumkontroll! Ser du? Du fikk startet kjeden. Alt vi må gjøre nå er å vente på et svar. Hvordan kunne de råtne valpene slå meg, Cruella de Vil? Jeg vet det. Det må være din feil! Men frøken, vi prøvde å ta dem, men de... Stille! Bare ta de valpene! Nå!
fartsbåt! Er supergloopen klar? Nesten, kjære deg. Bare noen få problemer å løse, og så... Og så kan moroa begynne. Jeg får ikke helt tak på det. Det er vanskelig å høre. Han sier, gå. Og møt chihuahuan Fluffy. I det... Kongelige museum. Museet? Det er bare noen kvartaler herfra. Kom igjen! Hei der, jeg er Fluffy. Velkommen til det kongelige museum. Oi, jammen var det mange kule ting her inne. Skulle ønske vi hadde tid til å se på alt. Men vi må finne en vei ut av London. Ingen fare. Jeg hjelper deg med å finne den informasjonen du trenger. Men jeg er redd vi må løse noen oppgaver først. Hvilke da? Jeg tror Cruellas håndlanger Le Pelt har lusket rundt her. For noen av de viktige gjenstandene har blitt flyttet på. Vi må sette dem tilbake på riktig plass før museet åpner i morgen. Ok, hvordan kan vi være til hjelp? Den første gjenstanden er en gammel mynt, lagd av de gamle romerne. Jeg må få den tilbake til den romerske utstillingen. Så kan dere finne mynten og bringe den til meg. Ok, se deg om en stund. Jeg er sikker på at Le Pelt kravler rundt i museet et sted. Vedder på at han prøver å sette opp en slags fallem. Men han er ikke noe å bry seg om. Ja, Le Pelt må være tidens mest klossede franskmann. Siden evig stort nok til at jeg kommer ut igjen. Hei, det gir meg en idé. Og gjett om Le Pelt kommer til å bli sinnet. Og alt jeg trenger å gjøre er å hoppe opp i sarkofagen. Aha, der knakk stokken. Og voilà. Hva? Min sinnrike felle, en fiasko. Ah, bien! Valpen fanget likevel. Jeg ser som jeg pleier. Nå hvor du, mon petit chien? Ah! Stakkars Le Pelt. Slipp meg ut! Det veldig mørkt her inne. Vel, får håpe mumien i kram. Jeg synes jeg lukter en trøffel. Coast launch.
Gjenstanden vi må finne er den romerske mynten. Hvor er jeg? God dag, Valp. Jeg er Rikard, en rotte med stor anseelse. Du er i en av Londons undergrunnsstasjoner, med en midlertidig residens til studiene er over. Studiene? Hva har du tenkt å bli? Advokat? Pussy. Alle går ut ifra det. Men faktisk så tenker jeg å bli en vellykket aksjemegler. Jobbe meg opp fra rennesteinen, så å si. Så flott da. Men jeg har blitt fortalt at jeg kan komme ut av London denne veien. Noen forslag? Her og der er de nye tunnelbanene knyttet til de gamle underjordiske vannveiene. Hvis du kan finne de passasjene, så bringer de deg kanskje dit du ønsker. Takk for opplysningen. Du, Rikard, hvorfor er noen av lysene ute av drift? Det er kortslutninger i deler av det gamle strømnettet her nede. Og skulle du forsøke å bruke elektriske innretninger her nede, vet jeg ikke hva som kommer til å skje. Noe farlig? Jeg vet i alle fall at mikrofonen i informasjonsboksen er ødelagt. Men det eneste virkelige farlige er den tredje skinnen. Ikke rør den når den er på, ja, for da går det galt. Jeg skal være forsiktig. Takk. Blir du med og svømmer? Jeg vet ikke. Vannet ser litt ekkelt ut. Og jeg er redd jeg ikke svømmer godt nok. Jeg svømmer langs disse vannveiene hele tiden. Og vannet er faktisk ganske rent. Jeg lover at vannet er trygt nok til hundepadling. Selv i den store virvelen lenger fremme. En virvel? Ja, det er morsomt. Men vær forsiktig med Cruellas robotleker. Jeg har sett noen av dem flyte rundt der nede. Ok. Ser deg senere.
I en forlatt gammel undergrunnsstasjon fra Victoria-tiden. For en oppdagelse! Er vi nær utgangen? Ja, jeg tror det. Prøv å skru på lyset. Jeg er sikker på at det hjelper deg til å finne veien ut. Tusen takk, Richard. Kanskje vi møtes igjen en dag?
Jeg ville bare forsikre meg om at du var ute av undergrunnen. Dessuten bor Niklas, fetteren min, bak sagflishaugen der. Vel, takk skal du ha, Rikard. Er det noe du kan fortelle meg om dette stedet? Du kan trenge å skru på alt det utstyret du finner her omkring. Vibrasjonene kan riste løs bortgjemte ting. Ok, ser deg senere. Thank you.
Hvordan kom jeg meg ut herfra? Blir jeg nødt til å bruke kranen? Ja, men før du får brukt kranen, må du finne nøkkelen. Når du har gjort det, kan du bruke kranen til å flytte den store stokken. Det er slik du når utgangen. Vil jeg få kjøre den store kranen? Kult! Jeg har valpen i fella. Det er best det nye kjøretøyet virker. Ingen fare, Frøka. Den aller beste oppfinnelse. Vi må finne ut en måte å få stoppet Krølla på. Og det er fort. Hei, kanskje vi kan bruke disse melonene? Jeg hater meloner. Jeg hater den valpen. Jeg tror vi nesten har henne. På å få frøene ut av håret. Jeg tror vi bør komme oss av gårde. Hei, mor og far er i nærheten. La oss prøve å ta dem igjen. Ok, kom igjen. De hersensvalpene gikk for langt denne gangen. De vakre klærne mine. Ødelagt! Ikke ta det så hardt, frøken du vil. Det er ikke bare din feil. Selvfølgelig ikke. Din tøfs! Det er bare dere dåsemikler som har skylden. Og Lepet, jeg ventet meg så mye mer av deg. Jeg var uheldig, madame Derdelle. Ikke vær redd. Jeg, Lupelt, skal ta meg av de vennelige valpene tout suite. Og hvorfor står du der som en annen landsbyidiot da? Jeg nekter å tolerere flere flauser. Så kom dere ut av syne, alle sammen! Fartsbom, min dotcom darling. Har du noen gode nyheter? Ja, Cruella. Superglue-formelen er komplett. Så fort arméen din av robotleker kommer tilbake til fabrikken med de fangede kjæledyrene, kan vi begynne dyppeprosessen. Og så, med nye frosne skinnende skall av superglue på, skal vi selge dem i hele England som en kolleksjon av helt realistiske dyrleker. Og jeg vil bli ustøttelig rik! Hallo! Oh no!
Trehytta der oppe, valpebarn. Hvis ikke alt har vært der oppe, bør du ta deg en tur. Eller en lur. Ok, jeg skal ta en titt. Hallåen, småen. Du er på vei mot jordens greiner. De stående steiner. De hva for noe? Ragende steiner i rare sirkler, skjønner. Men disse er helt vaklevorne. Takk for opplysningen, Magne. Hallo igjen, valpebarn. Hei, Magne. Godt. I dag er det flott. Ikke sant? Det er så absolutt en praktfull dag i skog og mark. Og apropos mark, den lusa Klaus fallbyr sin falskhet på disse kanter. Han må igjen! Ikke la den slemmingens negative vibrasjoner vippe deg, valpebarn. Magne har en årvåken observasjon å dele med deg. Hva da? Ikke langt herfra vil du finne en sirkel med gamle steiner. Jeg tror at de steinene vil hjelpe deg med å løse Klaus-problemet. Hallo, Valp. Mitt navn er Gunilla. Hei, Gunilla. Hvorfor er du så trist? Vel, den late bonden som er her har ikke holdt det særlig orden på gården. Så det er en masse ting som må gjøres. Det var jo synd, Gunilla. Egentlig så var jeg på vei til Cruella de Vils fabrikk. Men jeg hindres av gjerdet hele tiden. Vet du hvordan jeg kom meg ut herfra? Jeg fikk en idé.
Hvis du hjelper meg med litt av jobben, så får vi sikkert bonden til å åpne hovedporten. Så kommer du deg ut den veien. Høres bra ut. Hva skal jeg gjøre først? Vel, jeg er veldig tørst, for bonden har ikke fylt opp vanntrauet mitt siden i går. Jeg tror kranhåndtaket er inne i låven. Tror jeg. Høres enkelt ut. Jeg er snart tilbake. Jeg føler meg bedre nå som jeg har fått vann. Takk. Så er det vindmølla der borte som trenger å fikses. Jeg tror et høyt bjeff vil få løs den brukne planken som hindrer bladene i å snurre rundt. Tror jeg. Jeg tar det med en gang. For at du fikset vindmølla. Du er en flott hjelper. Her er neste jobb. Hønene spankulerer utenfor hønsegården og har ikke lagt egg på lenge. Tror du du kan få hønene inn i hønsegården igjen? Er du snill? Hvordan gjør jeg det? Ved å bjeffe mot dem når de er like ved døra. Høres morsomt ut. Thank you.
Jeg hørte hanen gale. Så gratulerer med at du fikk dem inn i hønsegården igjen. Så står det igjen noen gårdsredskaper der borte i kornsiloen, som er begravd i korn. Hvis du klatrer opp på siloen og hopper uti, så finner du brytere du kan trykke på for å få ut kornet. Så hvis du ikke har det for travelt. Virker som en utfordring. Jeg er imponert. Du fikk ut alt kornet og avdekket redskapene. Nå til noe mye morsommere. Bonden har akkurat installert vannklosett, så han trenger ikke utedoen sin lenger. Det finnes en nøkkel i låven som du kan bruke til å starte traktoren. Kjør traktoren rett i uthuset og få det ned. Tror du du fikser det? Hæ? Tror du? Jeg skal nok gjøre mitt aller beste. Thank you.
finner traktornøkkelen i låven, så kan du kjøre traktoren inn i utedoen. Du er jo en supervalp. Tusen takk. Hei, hvorfor er du fremdeles trist, Gunilla? Altså, det er bursdagen min i dag, og ingen har husket å gi meg en presang. Men ønsker du å gå nå, så er porten åpen. Hva er en bursdag uten en presang? Jeg fikk en idé. Thank you.
kaninen. Kom bort hit og prøv slalomløypa di. Det er kult ut, Kristel. Jeg har ikke kjørt på ski før. Kan du gi meg noen råd? Det er egentlig ganske enkelt. Bare sving til venstre og høyre og hold deg mellom flaggene. Og hvis du kommer deg gjennom alle flaggene, kan du prøve litt vanskeligere slalomløypa. Godt gjort, lille valp. Du klarte deg gjennom og begynner slalomløypa. Hei, ta hulesnarveien ved det frosne vannet hvis vi prøver igjen i en vanskeligere løype. Da. Der er Jasper Slemming igjen. Jeg lurer på hva han skal denne gangen. Nei, jeg kan jo ikke jage valper på tom mage. Så først må jeg fange meg litt fisk, og deretter må jeg fange meg litt chips. Jeg lurer på hva chips er laget av forresten. Vedde på at hvis jeg snek meg nærmere Jasper, så kunne jeg gi ham et støkk. Ok, i fart da. Du må være veldig stille når du fisker, altså. Der ja, der fikk jeg et napp. Rolig nå, sånn ja. Åh, når jeg får tak i deg så. Hallo igjen. Atjo! Jeg er nok like forkjølet. God bedring. Hva er dette for et sted? Dette er ruinene etter et gammelt slott fra middelalderen, tror jeg. Du må gå inn i slottet og ta deg opp til det høyeste tårnet. Det ser ut som vindbrua er lukket. Hvordan kommer jeg meg inn? Du finner brytere, slik som denne, plassert rundt i slottet. Hver bryter åpner en dør, eller den avdekker et hemmelig område. Virker jo enkelt. Yeah!
Jeg lukter trøbbel. Lurer på hvor Cruella gjemmer seg. Aha, der har jeg den lille valpen i siktet mitt. La bombene gå! Oi, sant. Jeg aner ikke hvordan vi skal komme oss helt opp dit. Kanskje vi kan bruke den gamle katapulten til å slå ned den svakeste delen av muren? Elendig håndverk. Muren er jo knappe 300 år gammel. Godt jobba så langt. Hvis vi nå bare får muren lav nok, så bør vi klare å banke Cruella. Runden valp, men neste gang vi møtes blir det dammedag. Dammedag, sier jeg! Det var kult! Men det er best vi kommer oss videre hvis vi skal nå fabrikken før kvelden. Vi tar en hvildomino. Jeg er sliten. Jeg også. Men jeg vedder at Cruella har det mye verre. Jeg tror ikke hun kommer til å plage oss på en stund. Hei! Synes du ikke at vi burde takke igjen mor og far nå? Ja, vi har jo hatt det gøy. Jeg lurer på hvor de er. Ikke vær redd. Vi finner dem sikkert snart. Valper! Hvis jeg aldri ser dem igjen, er det også for tidlig. Hvem du enn er, bør du ha gode nyheter. Bedre enn som så, Madame Cruella. Jeg har tatt med meg en gave. En gave? Til meg? Jeg gir deg Dotty og Dipstick. Foreldrene til de ekle valpene. Praktfullt! Med foreldrene her vil de patetiske valpene være helt alene der ute. Oui. Og lite vet de råtne beistene om at den farligste delen av reisen ennå knapt har begynt. Thank you.
gjør du her borte, Christer? Jeg vil vise deg noe. Ser du dette hullet i bakken? Det fører ned til et system av underjordiske ganger. De binder forskjellige deler av skogen sammen, og du kan bruke dem som snarveier. Det er flott. Takk. Du kan bruke stokken som en del av en felle. Det kan gå det, Christer. Han er alt for stor til å komme gjennom den. Lykke til! Så du bør se deg rundt etter noen edderkopper. Nøkkelen er antagelig like ved. Takk for tipset, Christer. Vet du hvor vi er? Jeg har visst gått meg vill. Jeg skal gi deg et hint.
du er faktisk i Cruellas labyrint. Men med jazzvarpen er alt under kontroll, skjønner du? Jeg skjønner. Kan du hjelpe meg gjennom labyrinten? Vi kan treffes og snakkes underveis. Ok? Flott! Hva kan du fortelle meg om labyrinten? Her er det dypt. De gærnede villkattene bygde labyrinten for å holde fremmede ute. Ok? For å komme gjennom labyrinten må du lære deg å snu. Bruk en bryter før du syter. Så jeg bruker bryterne for å snu sperringene? Takk, Magne! Hei-ho, daddy-o! Her er bryteren som jeg snakket om! Forstått! Hei, Kat! Sjekk dette! Cruella de Vil har lagt tornefeller her inne for å stoppe deg! Men jazzvarpen vet hemmeligheten! Hva da? Torneballene beveger seg alltid langs samme sti! Lær deg stien, og du kan unngå smerten, knerten! Takk, Magne! Ser deg senere, jazzvarp! Hei-ho, valpebarn! Hei, Magne! Går jeg i riktig retning? Vær du sikker, makker! Nå er moroa snart over, rover! Det er gode nyheter, Magne! Ser deg senere! Thank you.
Hei, kompis. Tibbs her igjen. Obersten har sendt meg for å hjelpe deg gjennom dette området. Jeg er sikker på at en av slemmingbrødrene er i huset, så jeg speider forover og prøver å finne et godt sted for et bakhold. Takk, Tibbs. Se deg snart. You're my best. Jobba! Hør nå på planen. Jeg har sabotert klokka, bare bjeff mot den, så lager klokka en lyd som kan vekke de døde. Eller i hvert fall Klaus. Ok, høres jo greit ut. Og så? Når Klaus kommer inn i rommet, fører du ham under lysekrona, og så overtar jeg. Skal bli! Hva i julet er det? Her kommer han. Ok, still deg opp. Denne gangen kommer du ingen steder, Gitt. Hvorfor har bikkja stoppet? Oi, sant. Ikke lyse krona. Jeg tror lyset har gått hos Klaus. Håper Jasper ikke er sinnet på meg. Taper! Oi, dere har kommet den lange veien til Cruellas lekefabrikk. Det er flott. Hvordan kom du hit? Vel, jeg ble faktisk fanget i en av Cruellas leker. Den puttet meg i en kasse og dro meg hit igjen. Åh. Hvordan slapp du ut? Heldigvis er jeg mager og klarte å presse meg ut gjennom et av luftehullene. Au. Hvor går vi så herfra? Du må komme deg forbi det skumle fabrikkmaskineriet. Redde de siste av søsknene dine. Og ta deg inn til midten av fabrikken. Der du vil stå ansikt til ansikt med Cruella for siste gang. Er det alt? Det går på et blunk.
Det er en slags knuser. Brukes til å forme metall til robotleke samlebåndet. Det ser farlig ut for meg, Fluffy. Har du noen tips om hvordan jeg kan unngå å bli knust med en resirkulert boks? Hver knuser har eget mønster og timing. Jeg er sikker på at hvis du følger med knuseren noen sekunder, så lærer du mønstret og kommer deg trygt forbi. Ok, Fluffy. Det var et godt roll. Prøv å hoppe på den flate esken for å bli med heisen opp til neste rom. Greit det. Vi er i professor Farsboms elektromagnetiske eksperimentkammer. De terningene der ute flyter på magnetiske bølger. Kan vi gjøre noe med dem? Ja. Hver av disse bryterne vil aktivere et eget sett med magneter, slik at terningene arrangeres i et nytt mønster. Du kan hoppe på terningene etter at de har flyttet på, men du må skynde deg. Magnetene står på bare i noen få sekunder. Nærmer deg slutten på nivået, og Cruella er like ved. Gjør deg klar, og lykke til! Takk for all hjelpen, Fluffy!
Jeg kan ikke tro det. Den usle lille kjøteren har kommet seg helt hit til hjertet av lekefabrikken min. Hun der elsker å høre seg selv snakke. Men hundekarma ditt nærmer seg slutten. Min nye superglup-kanon vil bli ditt endelikt. Fartsbom, skru på superglup-pumpen. Pumpen går, Cruella. Det er farlig ut. Hvis vi gjør som Fluffy sa, og ødelegger datamaskinen henne så fort som mulig. Hva er det den ekle bikkja gjør?
Det kan være det samme. Den er snart en lekker leke. Jeg har en vemmelig forutdannelse. La han få det, Domino! Det der er et vakkert syn! Kronidiot! Ditt megafjols, din vannteite, bablende blaff! Men... Vi går og finner mor og far. Selv om hun er vekk, aner jeg ennå lukten av den Cruella-kjæringa. Den er som pepper. Ingen fare, Dotty. Alle valpene er uskadd, og politiet vil sørge for at den slemme damen ikke får plage oss igjen i lang, lang tid. Så nå drar vi hjem. Vel, karer, dette kan være et passende øyeblikk å fordufte i. Oi, jeg avskyr tradisjonell fengselsmåte. Det er noen som kommer. Vi gjemmer oss. Jeg lurer på hva som skjedde med Cruella og håndlangeren henne. Ja, jeg også. Si meg, pappskalle. Hvor lenge vil glupen holde oss slik? Rundt omkring 20 år, min kjære. Ikke viktig så lenge som fengselsdommene. Nei! Er det trygt å komme ut? Og det var jammen en lang re... Sacre bleu! Oi! Jeg håper at noen har tatt med solkrem.